Hei, jeg heter Nina. Dette er syrommet mitt, og velkommen til serien min Nina Syrom. I denne episoden skal jeg vise deg hvordan du tegner ut mønsteret, som er nummer 145 fra supplement 315 i Lutalo-systemet, og hvordan du syr den sammen. Og du må jo gjerne bruke et annet mønster hvis du ønsker det. Da skal jeg forklare oppbyggingen av dette mønsteret. Dette er altså en bluse som har en motfold midt foran. Så har den belegg rundt hele halsen. Bak, så har den altså søm ned gjennom hele ryggen, og brettet inn her, og belegget til halsen er da sydd fast i bakstykket, slik at det blir brettet pent inn her øverst. I tillegg så har den da en ermesplitt på siden, og det er laget ved at ermet har et belegg. Jeg skal ta deg gjennom alle trinnene i hvordan du gjør dette, så jeg håper du har lyst til å bli med. Når du skal tegne ut mønsteret ditt, så tar du to mål. Du tar brystmålet rett og ut. Da sank hun ned. Du tar brystmålet, og du tar hoftemålet. Men det er ikke helt riktig at det er hoftemålet, for det er der hvor du måler mest mellom liv og knærne. Og hvis du har en liten mage, så legger du målebåndet opp på skrå, sånn at du får med den lille vinkelen, og du får et litt større mål som tar høyde for det. Når du så skal tegne ut mønsteret ditt, så skal du ha alle mål fra og med livet og opp. Da skal du bruke brystmålet, og alle mål under livet, da skal du bruke hoftemålet. Alle mål fra og med livet og opp skal være med brystmålet. Så her begynner jeg nå å plotte meg rundt. Jeg går ut i rett linje fra de målene som er. Fra og med livet og rundt hele mønsteret, til jeg til slutt kommer til de punktene som er under livlinjen. Når jeg nå flytter til punktene under livlinjen, så flytter jeg da til hoftemålet mitt. Nå tegner jeg sammen alle de rette linjene først, og innsnittene, skulderlinje, og jeg runder av til armåpningen, til halsåpningen, og så må jeg ta linjaltrikset for å få lang nok linjal, og jeg markerer hvordan motfold skal være. Forstykket skal klippes mot brett, og jeg tegner inn livlinjen i mønsteret. Nå går jeg i gang med mønstertilpasningen til meg selv, og det jeg vet er at jeg alltid må heve livlinjen 2 cm, for jeg er kort i ryggen. Så det gjør jeg uansett. Så tegner jeg inn linjen som er midt foran, og det gjør jeg for at jeg skal kunne måle bredden på blusen i forhold til min egen bredde og en bluse jeg har sydd tidligere. De skraverte feltene her, det er jo stoff, men det skal danne denne motfolden i halsen. Det står også i mønsteret at vi skal ha et belegg i hele halsen. Så det tegner jeg inn i forhold til angitt mål på selve mønsterdelen. Det var 3 cm. Da har jeg begynt faktisk å bli litt glad i dette sømmometeret mitt. Det går veldig raskt å tegne inn disse faste målene.
Jeg skraverer da det som skal være et belegg. Og det skal bare frem til midt foran, og der skal det klippes mot brett. Jeg vet at de justeringene jeg skal foreta, de kommer til å skje i siden på grunn av eventuelt viddeforskjell og ikke midt foran. Så jeg begynner å forberede mønsteret midt foran for mønsterdel rett og slett. Så jeg klipper meg nå inn til brettelinjen, og så bretter jeg inn papiret på samme måten som jeg etterpå skal brette inn stoffet. Og jeg bretter det tilbake sånn at jeg får den motfolden. Og jeg trenger ikke brette den helt ned, jeg må bare ha den på plass helt øverst i halskanten. Så tar jeg rissehjulet mitt og markerer. Men jeg kan også gå rett inn og tegne inn et sømbånd på 1 centimeter. Det er det jeg bruker på de klærne jeg syr. Og når jeg da markerer det rundt hele halsåpningen, så vil jeg kunne ta saksen og klippe. Og når jeg da bretter ut midt foran, så har jeg altså fått riktig vinkel på alle delene foran. Nå sammenligner jeg forstykket mitt med forstykket på en bluse som jeg har sydd tidligere. Og selv om det nye blusemønsteret mitt skal ha en motfold midt fremme, så er jo det bare øverst. Så nederst så stemmer det jo at brettelinjen på stoffet er faktisk midt foran på blusen. Det er bare øverst det ikke stemmer. Så jeg ser det at jeg med fordel da kan legge til et par centimeter siden. Og dette buer jeg forsiktig opp mot innsnittet. Så legger jeg til oppbrett nede, og jeg legger til 2 centimeter, som jeg har tenkt å brette inn. Først 1 centimeter, og så 1 centimeter. Jeg legger også 1 centimeter sømbånd i siden, helt opp til innsnittet. Og deretter videre helt opp til underarmen. Så hyller jeg faktisk ut i papirmønsteret mitt, innsnittspunktet. Og så bretter jeg innsnittet mitt, sånn som jeg kommer til å sy det. Og da kommer jeg til å brette innsnittet nedover. Sånn. Og dette gjør jeg for å få riktig vinkel på sømmene i siden. Så jeg tar rissehjulet mitt og markerer nedover nå, over der hvor det doble papiret ligger. Og når jeg da folder dette ut igjen, så kan jeg tegne på de rissete prikkene. Og da har vi fått helt riktig vinkel på innsnittet vårt. Så markerer jeg også de 2 punktene til innsnittet, sånn at jeg kan tegne gjennom papirmønsteret mitt og markere det på stoffet.
Og da faktisk hele forstykket mitt ferdig og klart til å bli klippet i stoff. Jeg gjør det samme på bakstykket. Jeg fester knappenålen i brystmålet mitt og tegner av alle punktene fra og med livlinjen og opp på brystmålet. Og når jeg kommer til punktene under livlinjen, så bytter jeg til hoftemålet. Så tegner jeg ut mønsteret, livlinjen, skulder, armehull, nakke og siden. Jeg tegner opp 2 centimeter i livet, for jeg må alltid justere livet på blusene mine. Så jeg legger opp 2 centimeter der også. Og så skal vi ha belegg. Det står merket inn, så 3 centimeter. Så jeg tegner meg rundt halsåpningen med 3 centimeter til belegg. I tillegg så skal vi ha en åpning bak i nakken, og den skal gå 20 cm ned, står det i mønsteret. Så jeg markerer inn 20 cm, så har jeg det punktet. Nå sammenligner jeg bakstykket mot bakstykket på en bluse jeg har sydd før som passer. Og da legger jeg livlinjen på livlinjen, for det der det realistisk for meg å sammenligne størrelsen aller mest. Og den forrige blusen min hadde innsnitt, så jeg presser det inn for å se. Og da ser jeg at denne blusen her faktisk videre i livet, men jeg trenger en ørliten centimeter ekstra over hoftene. Så det legger jeg til, og så skår jeg det da inn mot livlinjen, for der var denne nye blusen større enn den forrige blusen. I tillegg nå så legger jeg til både sømmånen og en sånn liten splitt bak i nakken, der hvor vi skal ha åpningen. Og jeg legger til da 2 centimeters kant, fordi at den vil jeg brette inn 2 ganger akkurat oppi halsen, og jeg kommer også til å sy belegget i halsen fast i den splitten i ryggen. Det skal jeg vise dere etterpå. Og ellers så legger jeg til 1 cm sømmån overalt, og jeg legger 2 cm helt nederst for å kunne brette inn 1 pluss 1 cm. Og her markerer jeg også inn denne 1 cm brettelinjen. Nå bretter jeg inn for å finne ut hvor stort belegget i nakken skal være. Jeg venter litt med brettet andre veien. Så bretter det inn. For belegget i nakken blir sydd fast i den splitten som kommer opp fra halsene. Så da blir belegget så stort, og da går jeg ned 3 centimeter, som det sto i mønsteret. Jeg tegner inn da et 3 centimeters belegg rundt hele halsen bak. Nå skifter jeg til grønn tusj for å vise dere belegget i nakken, fordi at jeg må tegne inn 1 cm sømmån. Så det blir jo da faktisk helt bort til midt bak, faktisk. Så hele området jeg skraverer nå, det er da belegget for nakken. Så jeg skal da klippe 2 sånne speilvendt, og ha stabilisering bakpå. Det siste dere gjør, det er å tegne ut ermet, og det gjør dere jo akkurat sånn som det står, så der har ikke jeg tegnet noen ekstra film for dette. Når du har tegnet ut ermemønsteret
og tatt et kontrollmål så det passer deg. Lagt et sømmer rundt hele. Så skal du også lage et belegg her som 10 centimeter opp på ermet. Og etterpå så skal vi også ha en ermesplitt som 7 centimeter opp. Så jeg har laget en del til her. Denne delen her skal vi også stabilisere. Etterpå skal vi legge den rette mot rette her. Og så skal vi sy opp rundt den splitten og klippe opp. Og så skal vi brette det over til, ja, vi kan først brette det ut så godt som vi kommer, og sy sidesømmene, og så skal vi brette det over til baksiden, og så sy en stikning. Men det betyr at også denne delen her, så må vi ha stabilisering på delen til ermet. Sånn. Jeg har klippet ut alle delene til blusen min. Nå skal jeg begynne å forberede sømmen. Så jeg har klippet ut forstykket, og jeg har markert punktene der og der og der for brystinnsnittet. Jeg har montert punkter her oppe for den motfolden som vi skal lage på mønsteret her. Det har jeg gjort på begge sider. Det er det jeg skal gjøre på forstykket, altså sy innsnittene, og så skal jeg faktisk sy motfolden bare akkurat oppi sømmene. På bakstykket er det i utgangspunktet ikke noe å forberede, annet enn at jeg har tenkt å ta litt grann stabilisering øverst her, hvor jeg skal sy fast belegget. Fordi at denne kanten kommer til å bli brettet inn, og når jeg etterpå skal sy fast knapp og knapphull, knapp og hempe, så må jeg ha litt styrke i stoffet for å sy det her. Så jeg kommer til å sy på en lapp på jeg kommer til å stryke på en stabilisering på ca. 3 x 3 cm her oppe. Bare en liten ting om stabilisering. Jeg sa jeg ville ha en stabilisering her oppe, for å stabilisere når jeg skal sy den hempen etterpå til knappen. Men jeg må jo selvfølgelig også ha stabilisering her, hele veien ned, sånn at jeg kan brette inn og få det til å ligge fint og flatt. Så husk det. Ermet er jo en egen sak. Her er det belegg til. Og dette belegget skal ha stabilisering, så jeg begynner med å stryke fast stabiliseringen på den, før vi tar ermet for seg. Så er det halsåpningen foran, den har stabilisering, og så er det begge de to til bakstykket som også har stabilisering, så det stryker jeg på. Så altså nå så stryker jeg på alt som skal ha stabilisering, og så tar vi det derfra. Når du stryker stabiliseringen på, pass på at stoffdelen din ligger med retten ned. Stabiliseringen har en ruglete side, og det er lim. Den skal ned mot stoffet, og den litt glattere siden skal opp. Legg gjerne på et bakepapir eller et annet papir, så du ikke får noe på strykejernet ditt. Og så kan du finne på produsenten av stabiliseringen sin side hvor lenge du skal stryke av gangen. Så når jeg mener stryke, så mener jeg egentlig press. Jeg trenger ikke stim. Du holder ned i ro, og du trenger ikke flytte strykejernet, for her skal vi smelte de små limkulene, sånn at de fester stabiliseringen til stoffet. Du gjør det på alle delene dine, og
Og når du er ferdig, hvis de kan få ligge flatt og kjøle seg ned, så er det det aller beste før du går videre. Jeg begynner med å fikse denne motfolden her. Den skal jo inn sånn. Og dette er midt foran oppi halsen. Og det jeg har tenkt å gjøre da, det er å markere inn her 1 centimeter. Der, det er bare sømmene. Og dette stoffet er veldig glatt, så nå setter jeg noen nåler så det ikke forskyver seg. Sånn, da ligger det på plass til jeg kommer til symaskinen. Da skal jeg sy den centimeteren der, ned og tilbake igjen. Så gjør jeg det, så kommer vi tilbake. Da har jeg sydd den. I tillegg så markerer jeg hvor midten er her. Nå ser jeg. Jeg bretter først, men jeg lager en strek sånn at dere også ser det. Der. For det vi skal gjøre nå har jeg jo på en måte forkortet halslinningen min til den fasongen den skal være. Og nå skal jeg brette motfolden min, sånn at den streken da treffer midt på sømmen som jeg sydde. Sånn. Nå skal vi sy en søm. Vi kan jo ta en titt på forsiden først, for nå begynner vi å få den rette fasongen. Men nå vil jeg sy en søm for å holde dette på plass. Og samtidig da, så tar jeg den sømmen helt fra hjørnet her, ned og rundt, og da syr jeg ca. 1,5 centimeter fra kanten, sånn at det jo blir en stabilisering av halskanten når jeg skal jobbe videre med den. Da har jeg sydd den 0,5 centimeteren her for å stabilisere nakken og for å holde fast belegget når vi jobber, ikke belegget, motfolden når vi jobber videre. Hvis vi ser på forsiden da, så begynner vi å få inntrykket her hvordan dette blir. Det neste vi må gjøre med forstykket før vi kan gjøre noe mer, det er å sy innsnittene. Og innsnittene har jeg markert inn. Det er litt vanskelig å se. Her. Der. Der, der og der. Så det jeg pleier å gjøre, jeg pleier å sette en knappenål inn her som et anker. Rett opp. Så pleier jeg å ta en knappenål inn her. Inn den ene og ut den andre, for nå er vrangen opp. Og så prøver jeg på en måte å justere stoffet litt inn, sånn at jeg får det til å... Det var vanskelig stoff. Den skal ligge rett ut. Hvis jeg setter en liten hjelp. Denne skal stå rett opp. Da skal denne være sånn noenlunde riktig. Så setter jeg nåler. Sånn. Der. Og så tar jeg ut den. Men vent litt, jeg skal sette igjen på andre siden her også.
Så markerer jeg det punktet igjen. Det der. Sånn. Så nå skal jeg altså sy i rett linje fra punktet der, der, og bort til punktet der. Så da gjør jeg det. Når du har gjort det på begge sider, så skal innsnittet presses ned, eller den retningen du selv foretrekker. Så jeg legger bare strikken opp på. Sjekker forsiden. Sånn. Så gjør du det samme med det andre innsnittet. Bakstykkene kaster du over, enten med en zigzag eller en overlock, før vi begynner på disse. Og det vi skal gjøre her, det er at vi skal brette inn 1 centimeter 2 ganger og stryke. Sånn. Det gjør det på begge sider. Før vi møtes igjen, så gjør du 3 ting. Du syr sammen skuldersømmene på begge sider og kaster over sømmene. Så syr du sammen bakstykkene helt opp til punktet der hvor vi begynte på vår 20 cm fold. Da jeg først var i gang, så gjorde jeg det samme med sidesømmen også. Så nå har jeg altså sydd skuldersømmene og kastet over. Jeg har sydd sidesømmene og kastet over. Så nå er alt klart for å gå i gang med belegget her i halsen. Ja, og så sydde jeg jo sammen midt bak og kløyvpresset sømmen. Jeg skal nå vise hvordan jeg syr belegg i en bluse som har åpning bak. Blusen jeg holder på med, det er denne. Og vi skal bare ta en titt på mønsterdelene. Så hvis dere ser her, så har jeg et forstykke her med en motfold, sant? Og så har jeg et bakstykke med en 20 cm lang åpning bak. Dere ser det kanskje best her på denne tegningen bakfra. Så jeg skal ha altså belegget mitt inn i sømmen til belegget som kommer ut fra den åpningen bak. Så jeg skal vise hvordan jeg gjør det. Her er altså belegget mitt nå, og jeg har stabilisert alle deler med strykestabilisering. Dette er skuldersømmene, og dette er bak. Nå skal jeg kaste over de sømmene her til skulderen. Så skal jeg sy sammen skuldersømmene. Så skal vi kløyvpresse, altså presse sømmene fra hverandre. Og så skal jeg kaste over rundt hele, og da er den klar til å bli sydd inn i blusen. Det er bare en liten ting til jeg ønsker å gjøre før jeg går i gang, og det er bak. Jeg har et sømmhånd på 1 cm, og det ønsker jeg å tegne inn. For jeg trenger å være ganske nøyaktig etterpå.
Så jeg ønsker å ha en strek her på 1 centimeter, sånn at jeg vet hvor jeg skal sy. Det samme på begge sider. Det kan være lurt å tegne inn før du begynner å kaste over også, fordi da kan det være at du kutter av litt stoff. Nå skal vi se. Sånn. Da begynner jeg altså, nå må jeg legge det rett igjen. Sånn. Da begynner jeg altså med å kaste over kortendene, sy sammen skuldersømmene, kløyvpresse og kaste over rundt hele. Nå er belegget mitt ferdig sydd. Jeg har altså kastet over alle kantene, jeg har sydd sammen med rett søm, kløyvpresse, og så kastet over hele veien rundt. Og her er jo blusen jeg skal sy det fast i. Nå skal vi se. Jeg tror jeg skal prøve å legge den sånn. Kanskje dere ser det litt bedre da. For det som er her, det er at belegget skal jeg sy fast i kanten her. Sånn at når vi vrenger det rundt, nå skal vi se, dette blir jo at når vi vrenger det rundt, så tar den neste brettekanten med seg belegget inn hit. Og det har jeg regnet på, så vi tok høyde for det i mønsteret, ved at belegget her fikk en ekstra centimeter sømmånd, og, belegget her, ja, og belegget på, og selve belegget her, det stoppet vi altså kant i kant her, men la til en ekstra centimeter sømmånd der også. Så det jeg skal gjøre nå, det er at før jeg syr belegget fast i halskanten, så skal jeg sy belegget fast i den kanten. Og det var derfor jeg merket den centimeteren her. Jeg skal altså legge belegget slik. Hvor er de knappenålene når jeg trenger de? Jeg skal jo altså legge belegget da slik, kant i kant med den, og sy 1 centimeter inne. Og så langt så er ikke dette noe hokus pokus, så det kommer på en måte i neste trinn. Nå passer det på at du legger belegget på en måte rett mot rett hele veien, så det ikke vrir seg, og så fester vi det her også. Og her skal vi da sy på den 1 centimeter som vi tegnet inn, og det er kjempeviktig. Hvis du har et annet sømmånd enn 1 centimeter, så er det da det du skal bruke, ditt sømmånd. Sånn. Så nå, før jeg gjør noe annet nå, så syr jeg de 2 sømmene, så kommer jeg rett tilbake. Nå har jeg sydd disse 2 sømmene. Nå skal vi begynne å nåle, for det som kommer til å skje her nå, det er at dette belegget er 1 centimeter for kort, og skal legges inntil her. Så det første jeg har lyst til å gjøre, som jeg kanskje skulle gjort allerede i sted, det var å markere midt foran her. Sånn, for midt foran skal jo da nåles fast der hvor vi har motfolden vår. Og så må skuldersøm i skuldersøm, og hvis du har gjort som meg og overlokket begge lagene sammen, så legger du skuldersømmen bakover mot ryggen. Hvis du har kløyvpresset, så er egentlig det en pen måte å gjøre det på. Du nåler altså fast hele veien, og det du gjør når du da kommer bak til nakken, det er at du bare fortsetter i samme duren. Legger det så jeg får jobbet ordentlig, og dere får sett
Jeg legger altså kant i kant og fester nål. Kant i kant og fester nål. Det kommer helt bak her da, så skal ikke dette gå opp. Fordi at vi har lagt inn 1 centimeter ekstra her. Så det du ser da, det er at denne bretten som vi har laget, og sømmen som vi sydde, de kommer da inn på blusen, cirka 2 centimeter faktisk, tror jeg. Og så er det selve blusestoffet som går rundt akkurat i hjørnet der. Det bare fortsetter med nåler. Sånn. Sånn. Nå skal jeg sy, altså, rundt hele halsåpningen. Sånn, nå har jeg sydd på langs hele kanten. Og det som er, ja, nå har du flere alternativer hvis du syr på et belegg, fordi at du kan brette det tilbake og sy en stikning rundt hele. Men fordi denne har den detaljen oppi halsen, så tror jeg ikke det blir så pent. Så jeg skal brette tilbake bare belegget og sy det som kalles en understikning. Jeg syr altså gjennom sømmene og belegget. Men da vil jeg først klippe hakk i sømmene mitt, for ellers så blir det for lite. Og da er det jo viktig å ikke klippe gjennom selve sømmen. Akkurat her ute i hjørnet klipper jeg på skrå, for å ikke få for mye i hjørnet. Og så klipper jeg hakk. Jeg kan egentlig bare klippe hakk, jeg trenger ikke klippe veer. Nå gjør det ingenting om du klipper gjennom den støttestikningen som du kanskje allerede har i halskanten, for den har gjort jobben sin nå. Bort her, og da klipper jeg på skrå igjen. Sånn. Og da må du gjerne ta et strykejern nå, og så stryke belegget ned, sånn at det ligger fint i forhold til blusen på oversiden. Og når du har gjort det, så, ja, nå får vi jo ikke understikning hele veien, for denne skal vi jo vrenge rundt, men du kan begynne, ja, faktisk på denne så kunne vi egentlig begynt på midten, og så sy den ene veien så langt vi kom, og midten og sy den andre veien så langt vi kom. Så jeg tror jeg gjør det. Jeg tenkte jeg skulle vise når jeg syr denne her understikningen, for jeg ser at den kan være en liten utfordring. Jeg snakket jo om å begynne på midten og så sy ut til hver side, men jeg tror at det ikke blir så fint i midten foran. Så jeg legger rett og slett blusen nå foran meg, og så prøver jeg å dra liksom ut hjørnet så godt jeg kan borti her, men jeg trenger ikke begynne helt borte. Så jeg må bare få det under syfoten, og så sette foten ned på sånn. Så det jeg gjør nå da, det er at jeg har belegget ned og sømmene opp. Jeg vet ikke om det er det man skal, men da føler jeg at jeg har god kontroll. Og så drar jeg nå i fingrene med belegget litt mot høyre, og blusen litt mot venstre, sånn at sømmene ligger flatt opp på belegget. Og så fester jeg. Og så tar vi det egentlig bare veldig rolig og forsiktig nå. Jeg gjør det samme. Nå skal vi jo komme forbi disse hakkene nå. Jeg tar det veldig rolig. Snart er det jo sving til skuldersømmen også, så da må vi ta det ekstra forsiktig. Vi bare jobber rundt.
Og nå det ny skulder, så da må vi passe på at det ligger flatt når vi går rundt her. Nå begynner vi å nærme oss det andre, altså midt bak igjen, så jeg får prøve å løfte og brette litt, og se hvor langt inn jeg kommer. Så jeg skal stoppe der. Sånn. Det er altså sømmene sydd fast i belegget. Da er det på tide å stryke litt grann. Så jeg tar og presser ut hjørnene mine her med noe butt, men litt spist, sånn. Og på andre siden, sånn. Noe sånt. Jeg skal stryke bedre etterpå, men dere gjør noe sånt. Og da, nå skal vi se, når vi da får lagt den fra oss, så blir jo den veldig pen. I tillegg nå så skal vi ta for hånd og sy et par sting, sånn at belegget henger fast i skuldersømmen. Det gjør det på begge sider. Og da er faktisk belegget i halsen ferdig, og vi har faktisk egentlig fått til kanten vår her bak også. Så jeg kan kanskje bare stryke den litt igjen, sånn at den holder fasongen. Og her også kan dere jo velge om dere vil ta en stikning ned eller ikke. Det kommer litt an på. Og jeg er faktisk ikke helt sikker ennå hva jeg skal gjøre, for hvis den klarer å holde seg uten den stikningen, så blir jo det egentlig litt penere. Akkurat på denne blusen som er så tynn i stoffet. Sånn. Da ble den nå grei bak. Og foran. Nå skal jeg vise hvordan dere syr ermesplitt i et erme som skal ha belegg. Og det er da snakk om, det er at vi har et erme, og mønsteret her, hvor vi da har en 7 cm splitt opp, og vi har et belegg som går helt opp hit. Det er alltid et par ting jeg gjør før jeg går i gang med å sy ermer. Det ene er at jeg markerer alltid inn toppunktet her, sånn at det er gjort. Og her har jeg bare kuttet et lite hakk, og sånn. Så viser bare det ene stoffet. Her, et lite hakk, det er toppen av ermepunktet, altså der hvor det skal treffe skuldersømmen. Og det andre er at jeg markerer bak her med et kryss hva som er bak. Nå var det kanskje ikke så tydelig å se, men jeg setter altså kryss på det som skal være bak mot ryggen. For det er fort at jeg går surr i. Her så skal det altså ligge et belegg. Jeg tar vekk det nærme. Rette mot rette. Sånn. Og vi skal altså ha splitten vår da opp hit. Og da tegner jeg den rett ned her. Sånn. Så det jeg skal gjøre da, det er faktisk at jeg skal sy disse sammen. Så jeg kommer til å sy en søm på siden her, rett bort og ned igjen, og etterpå skal jeg klippe opp. Men før jeg gjør det, altså her var begge beleggene, før jeg gjør det, så kaster jeg over kanten her.
Da var den kastet over. Da fester jeg med knappnåler i området rundt der. Greit, da syr vi nede, bort og opp igjen. Og da kommer det jo an på om du foretrekker å sy på venstresiden eller høyresiden. Jeg syr på høyresiden, for det er det jeg synes er greiest. Sånn. Kan vi sy kanskje 3 sting. Da ble det litt mye. Her kan du eventuelt sette ned stinglengden hvis du ønsker en mindre åpning i splitten. Sånn, nå skal vi klippe opp her, og spiss ut til begge sider, men vi skal også sy sømmen ned på begge sider. Så det kan jeg egentlig gjøre nå. Nå skal jeg altså, vent litt. Mens vi først er med symaskinen, og før vi har klippet opp hele splitten vår, så kan vi bare klippe inn et lite hakk her. Sånn. Og så sy ermesømmene i hver sin retning. Og da skal du bruke ditt vanlige sømhånd. Sånn, og så gjør vi det samme andre veien. Sånn. Bruk nåler hvis du vil. Sånn. Da har vi kommet så langt at vi kan kaste over sømmen under ermet og helt ned, og la da sømmene brettes mot belegget. Og da mener jeg altså, fordi vi skal stryke her etterpå vrenge rundt, men vi kan ta akkurat den og kaste over med en gang. Vi kan ta og klippe opp, og da skal jeg altså klippe ned, og når jeg kommer cirka 0,5 centimeter fra hjørnet her nede, så skal jeg stoppe å klippe, og så skal jeg klippe ut i en spiss på begge sider. Og da kan du klippe altså så langt så du tør bort til trådene, men ikke gjennom. Sånn. Og så tar vi strykejernet litt forsiktig, og presser da belegget nedover her. Sånn, og på andre siden. Sånn. Og så skal vi altså
vrenge dette gjennom, altså vi skal presse ut disse hjørnene på andre siden, og da kan det også være lurt å klippe av et lite hjørne der. Sånn. Jeg pleier å gjøre det ved å sette tommelen inn i pekefingeren, og så jobber jeg det liksom litt ut. Ikke det alltid jeg trenger noe å dytte med, kanskje bare litt. Sånn. Så gjør jeg det på andre siden her. Sånn. Der, skal vi se. Begynner det å ligne på noe. Så tar jeg nå og jeg kaller det å rulle sømmen da, men jeg prøver å få sømmen faktisk litt mer mot belegget enn mot fremstykket. Og så stryker jeg igjen. Det samme på andre siden. Sånn. På litt damp. Jeg bruker ikke så mye damp når jeg stryker på film, fordi at det går rett opp i kamera. Men dere må gjerne bruke damp. Sånn. Så snur vi og ser. Da er det ofte vi må stryke litt inn i hjørnet her også. Sånn. Så den ble ganske bra. Så det gjenstår nå med ermet, det er å sy hele sømmen ned. Og da legger vi ermet sammen, og så skal vi knote det litt til her. Så den blir seende sånn ut når du syr, og da skal altså belegget her ligge mot, altså sømmene skal ligge mot belegget. Og så syr du hele den sømmen. Sånn, der var sømmen min tatt. Da skal jeg faktisk kløyvpresse denne sømmen. Så jeg får prøve å gjøre det litt sånn forsiktig her. Da kan jeg brette opp belegget. Jeg må vrenge, jeg må ta en titt først. Sånn, det blir jo veldig fint. Da går det an å stryke ut, for det at når jeg nå kløyvpresset, så fikk jeg jo stoffet litt i krøll rundt omkring. Og det som gjenstår nå på belegget, det er å feste det inni ermet. Så du tar for hånd noen sting her i sømmen for å holde belegget på plass. Og da er det normalt nok til å holde hele belegget på plass. Jeg tror ikke du trenger å sy det fast da. Hvis du vil, så kan du da ta en usynlig håndsøm og sy det fast, men jeg tror det skal holde, for det er så høyt opp og splitten er så høy, at det skal holde med bare et sting. Så sånn kan du sy et erme med splitt og belegg. Så nå holder jeg på med ermet, og jeg skal sette det inn i ermeåpningen. Og da er du nødt til å sy inn en holdningstråd i ermet og stramme til. Dette har jeg vist på den andre filmen om hvordan du syr bluse, altså den første filmen mener jeg. Så derfor går jeg ikke gjennom det en gang til. Holdningstråden her har jeg sydd litt lenger ned enn hva jeg gjorde på første. Da hadde jeg det bare oppe i ermetoppen, men her har jeg tatt den nesten helt ned hit. Så du drar inn sånn at du får ermet til å passe, så syr du en søm, og så kaster du over til slutt. Nå skal jeg legge opp, og da har jeg brettet inn kanten
1 centimeter 2 ganger, og dette stoffet altså så glatt, så jeg har vel brukt omtrent nesten det jeg har av nåler, omtrentlig. Så nå skal jeg bare sy en rett søm rundt hele. Jeg vil bare si at jeg sa i filmen at jeg tror at det holder å sy fast belegget bare rundt i sømmene her til ermet. Jeg synes det ble litt ubehagelig når jeg stakk inn armen, så jeg har altså tatt små sting rundt hele her for hånd. Jeg har også gjort det samme rundt halslinningen. Jeg har sydd den fast belegget for hånd. Har du vært med meg gjennom hele filmen nå? Da synes jeg at du skal abonnere på kanalen min, og klikke på den lille bjellen som gjør at du får oppdateringer når jeg legger ut nye filmer. Takk for at du så på, så ses vi igjen.